vi er tilbake og ser. Det er ok? Ja. Ja, det er Adrian. Nå jeg vil snakke på norsk. Det er greit. Demonstrasjon. Hvorfor jeg demonstrerer i Norge? Hvis jeg er litt setning, er det ikke feil. For eksempel ikke riktig. Du bare sier meg så direkte erken. Denne kan du gjenta en gang til. Sånn, ok? Men det er første gang det er mitt uttale. Hei, alle sammen. Kjære nordmenn og kjære venner. Nå jeg demonstrerer jo akkurat stort. Tidligere jeg har demonstrert i Bergen, fordi jeg bor på Bergen. Mange folk spør meg hvorfor du demonstrerer i Norge eller Bergen eller stort. Har du noen problemer med i Norge? Bla bla, så spurte meg, mange folk spurte meg. Min arbeidskollega eller de andre ukjente folk også. Derfor i dag jeg vil ta med norsk. Jeg vil fortelle har jeg problemer med Norge, hvorfor jeg demonstrerer i Norge. Bare et kort svar. Jeg har null problem i Norge. Hvorfor jeg sier null problem i Norge? Nå jeg vil fortelle dere min kort historie. Jeg heter ikke å si mitt navn. Jeg er fra nordvest-siden i Kina. Uigurske folk bor utenfor kinesiske muren. Mongol, Tibet, uigur, vi bor akkurat samme areale. Men egentlig, jeg er uigur, så min nasjon er uigur. Uigurske folk bor på kinesiske navn som til Xinjiang, denne området. Men jeg hatet det kinesiske regimet. Kina er diktaturland. Jeg hatet det. Derfor flyttet jeg siden med et politisk problem til naboland i Kazakhstan eller Kyrgyzstan. For meg er det samme et drittland. Fordi denne tiden jeg hadde ikke pass. Jeg hadde ikke boplassen. Hver dag jævlig kazakhske politi spurte meg penger. Hvis jeg ikke betaler penger, de vil sende tilbake til Kina. Egentlig min første 2 år, mitt liv var så jævlig, så dårlig. Men en dag, plutselig jeg truffet med en mann. Han sa meg, Erkin, du bare søker gjennom FN-kontor i Kazakhstan. Jeg har søkt FN-kontor i Kazakhstan. Jeg fortalte dem alt min problem, hvorfor jeg har flyttet fra Kina, hjemlandet mitt, til Kazakhstan. Alt grunnen jeg fortalte. FN-kontor godkjennet om 3 måneder, og så de skulle sende meg til Norge. Om 7 måneder. Egentlig jeg bodde i Kazakhstan 3-4 år, nesten 4 år. Jeg fortalte dere at mitt liv var i Kazakhstan så jævlig. Fordi jeg hadde ikke pass, jeg hadde ikke boplassen. Hver dag jævlig kazakhske politi spurte meg penger. Hvis jeg ikke betaler penger, de skulle sende tilbake til Kina. Hvis jeg er tilbake til Kina, hva slags situasjon ventet på meg? Jeg vet det, sikkert dere vet også. Men plutselig, cirka 4 år senere, FN-kontor sendet meg i Norge. Før kom til Norge, ellers da jeg bodde i Kazakhstan, jeg har tenkt så mye. Hva slags land i Norge? Hva slags liv ventet på meg i Norge? Så jeg har tenkt så mye. Men da jeg kom til Norge, mitt liv var helt endret. Jeg fikk gratis fly fra Kazakhstan til Norge. Jeg kom til Norge, jeg fikk gratis hus, gratis boplass. Gratis utdanning. Og så om et år jeg fikk bra jobb. Jeg fikk bra jobb med høy lønn. Stort sett jeg jobber nå, stort sett offshore og litt onshore. Jeg har null problem i Norge. Jeg vil si en gang til, jeg har null problem i Norge. Men 2017 jeg fikk store problem. Ikke bare jeg. Som bor på Europa, USA, tusenvis av folk fikk store problem. 2017 kinesere åpnet
noen på interneringens kamp, eller leirkamp, engelske concentration camp, de har åpnet. Mer 1 million folk med en gang de tok i fengsel sammen som interneringens kamp. Siden 2017, jeg har null kontakt med min mor, min brødre, min søster, alt. Jeg har null kontakt. Jeg vet hva verden jeg lever nå. Nå er det internett, Skype, hele verden åpent. Kun meg. Tusenvis uigurske folk eller mer. Ingen kontakt med familien sin, samme som jeg og. Siden 2017, jeg har null kontakt med min mor, min slektning, min brødre, de andre. Jeg har savnet min mor. Jeg har savnet min familie. Jeg har savnet min familie. Derfor tidligere jeg spurte mange muslimske land, åpne munn og snakke rettferdighet. Men de muslimske land står helt stille, helt rolig. Jævlig muslimske land samarbeider med Kina. Muslimske folk står helt rolig, helt stille. Mange rike folk, muslimske rike folk reiser seg i hjemlandet mitt og bytter organer. Lever, hjerne, hjertegreier de bytter. Fordi uigur er muslim, jeg og muslim. Muslimske land, muslimske folk reiser seg i hjemlandet mitt. De kjøper seg nyr, hjerne, hjertegreier. Mens de er halal. Derfor, jeg kan ikke stå hjemme. Jeg kan ikke stå stille i hjemme. Fordi vi har nesten 9 millioner folk bor på interneringskamp, leirkamp. Mange folk ingen kontakt med familien sin. Kinesere har drept eller har spist. Hva de har gjort, vi vet ingenting. Derfor i Norge jeg demonstrerer mot kinesiske staten. Mot kinesiske staten. Jeg spør i verden. Jeg spør i Europa. Jeg spør i Kanada. Jeg spør alle verden. Vi må ikke stå stille om kinesiske miljø, om uigurske miljø. Vi er mennesker. Spiller ingen rolle muslim eller kristin. Fordi cirka 9 millioner folk bor på internettskamp. Kinesere selger organ, slave labor, forced labor. Hver dag hører jeg informasjon om hjemlandet mitt. Deprimert. Og til jeg så trist. Jeg kan ikke sove flere dager. Ikke jeg. Ikke bare jeg. Tusenvis, kanskje mange tusenvis uigurske folk, samme som situasjonen nå. Uigurske folks situasjon nå, akkurat 1935 eller 1940, Nazi-Tyskland. Vær så snill i verden. Stå ikke stille. Åpne munn og snakke urettferdighet i Kina. Hvorfor jeg står her? Hvorfor jeg står her? EU, Europa, recognize Uyghur genocide. Europeiske Union, Europa, i verdens beste land, samme som i Norge. De beskytter menneskerettighet. De beskytter seg. Derfor jeg spør dem, vær så snill, godkjenne for de kinesere etnisk rengjøring eller folkemord, uigurske folk nå. Tusen takk.